52 52 u robnoj kući I butiken Idemo li u robnu kuću Skal vi gå til butiken Moram obaviti kupnju Ja imo köpe nånting Hoću puno toga kupiti

Jeg trenger kulepenner og fargestifter. Hvor er møblene? Jeg trenger et skap og en kommode. Jeg trenger et skrivebord og en hylle. Gdje su igračke? Vur ar er leke ja. Trebam lutku i medvjedića. Ja trenger ei dukke og en bamse. Trebam nogometnu loptu i šah. Ja trenger en fotball og et sjakkspill. Gdje je alat? Hvor er verktøyet? Trebam čekić i kliješta. Jaj trenger en hammer og ei tang. Trebam bušilicu i odvijač. jaj trenger et bor og en skrutrekker. Gdje je nakit? Vur er smykkur? Trebam Jeg trenger et halskjede og et armbånd. Jeg trenger en ring og øredobber.